talk in our heart about a peace in our heart. For deep our deep body here, Father. Oh, Father, you're not smelly, Father. You're not smelly, Father. So we are shinned in the tea. So we are going to eat more, some salt. Oh, further, you're in the tea, Father. But the better. So the unboxing in the series again. So flere har kommet til, så flere har hørt ditt ord, Far. La alt holde for dine fatter, Far. La alt rope og tilbe deg, Abba stor, Abba stor, Abba stor. La alt tilbe deg, Far, for du er Herre. Alt skal falle for dine fatter i denne tid, Far. Jeg bare takker, jeg bare lovpriser deg, Far. For du vet noe alt, Far. Du ser til alle hjerter, Far, og deres nød, og deres tårer, fremta i denne tid, Far. Kom, kom med det hellige ånds kraft. Fyll hvert rom, fyll hvert hjertes harmoni, Far. La deg kjenne din kjærlighet, agape kjærlighet, som du hadde fra tidens morgen av. I denne tid skal vi fylles på ny. Jeg takker deg, lovpriser deg. Jeg opphøyer deg. Ære din konge. Ære din konge. Yeshua. Yeshua. Emeke. Emeke. Hoshuania. Hoshuania. Abba. Sikrihemia. Horoana. Hastu. Imikentu esia. Lamantu emia. Su poesia. Hvalpo. Imikesi. Lamantua. Messia, Abba, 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 Sihi, Lachandiesia, Rimikesiinia, Husikulania, Sirikendu, Messia, Messia, Lapuandu, Abba. Amen. Halleluja. Jeg vil styre et lite bilde. Bare fordi jeg kan. Om det her med å bli fylt med den hele andre. Det er ikke det jeg skal snakke om egentlig, men jeg bare har lyst til å bare gi deg dette her som en sånn, liksom sånn lite sånn bilde. Nå har ikke jeg spurt om det her, men altså det å være gift med meg, det har visse bakdeler. Bjørn, han... ja, altså min Bjørn. Jeg har to bjørner i rommet. Min Bjørn. Og Bjørn. Han er veldig glad i dessert. Og da er vi to. Men han er ekstremt glad i dessert. Sjokolade og alt sånt, det er også, men det er ikke dessert, det er liksom bare krydder i hverdagen. Men dessert. Og han har bidratt til et bilde som jeg tenker i forhold til den hellige ånd. Fordi at det står det at Jesus han fyller dette bordet med fete og magefulle retter. Sant? Så når du spiser av Guds ord, så er det fete og magefulle retter. Ikke sant? Det er jo sånn, liksom du putter på litt, jeg vet ikke hva du liker å spise, ja, men Bjørn, så er det nok antageligvis kjøttkaker som er kjøttkaker og poteter og skikkelig bra med god saus.
I det hele tatt. Og han skal alltid ha ekstra, så sant det mulighet for å få ekstra, og han synes alltid det alt for lite. Så for å bruke det bildet da, fete og margfulle retter. Så Bjørn han spiser sine kjøttkaker med et salig smil. Skal ikke ha grønnsaker eller noen ting, han skal bare ha skikkelig saker. Og han spiser, så han nesten ikke får plass til skjorta. Det moro å lage mat til Bjørn. Altså, du forstår at jeg snakker også litt i bildet ved en dobbel her. Jeg tror Gud synes det moro å lage mat til oss. Når vi villige til å forsyne oss skikkelig. Og sette pris på det han dekker på til oss. Da. Så min Bjørn da. Nå må ikke dere begynne å lage kjøttkaker til han alle sammen, for da er det da får ikke jeg den her. I hvert fall så kan vi si når han sitter der god og mett. Magen er stappa. Og da snakker jeg om stappa også bakpå. Og så er det noen som sier skal vi ikke ha litt dessert, da? Og jeg bare, ikke plass til dessert. Men da har Bjørn et så nydelig bilde. Hvis du tenker dessert, da, som et bilde på helgen. Du har fått fete og margfulle retter. Så Bjørn har forklaret dette så nydelig ved middagsbordet. Saklig og greit. Han sier det, at når du har spist, alt er sånn. Så kommer da gelé og fromage og alt dette her. Det bare legger seg rundt. Det fyller opp resten. Så du blir fylt til randen. Så det alltid plass til dessert imellom. Så du skjønner at når du har fått masse grønnsor og sånn, så har du alltid plass til dessert. Og du må passe på at du får fylt opp alle tomrommene. Og du foran og bak. Og så får du kanskje litt grann pondus da. Ja. Men jeg vil heller ha åndelig pondus. Ja. Men da er det for spist på kjøttkaker. Jeg tenker at du har alltid plass til litt feil. Bjørn har alltid plass til ekstra dessert. Uansett hvor mye han har spist, så har han matvett. Han har skikkelig matvett, altså du kan bare ligge opp en ram med potitter, og så har du alt det andre, men dessert? Åja. Altid dessert. Og jeg tenker det når vi, at vi, tenk om, kan du si, jeg tenker om, tenk om vi kunne være litt sånn når det gjelder Gud. At vi alltid har plass til det beste av det beste. Det er grunnen av meg, for jeg er mett. Jeg må gå og legge meg, jeg er mett. Skjønner, jeg har et lite triks. Hvis du er veldig mett, bare sånn, ikke sitte noe, for det går ut over alle koldbord og alt. Skjønner, jeg har veid bort til 120 kilo, skjønner du, og vet du hvordan jeg klarte det? Skjønner, at jeg lærte meg det når det var koldbord. Jeg var glad i mat, sånn. Så, vet du, jeg gikk ikke der og påstå at jeg hadde slanket meg heller, for det gjorde jeg ikke det hele tatt. Så på koldbordet så spiste jeg alt jeg fant, og så ble jeg så mett at jeg holdt på å krepere. Jeg kunne ikke begripe, jeg hadde løst på enda mer. Så vet du hva jeg gjorde? Jeg gikk på det isdisken. Hvis det går i isdisken, skjønner du, og så putter du litt is på toppen, så bare... Så får du plass til det! Markus, kapittel 1.
Vi kan lese fra vers 21. Markus i Nye Testamentet, kapittel 1, fra vers 21. Markus kapittel 1. Vers 21. Ja. Ikke kapittel 21. De gikk så inn i Kapernaum, og på sabbaten gikk han, altså Jesus, straks inn i synagogen og lærte. De var slått av undring over hans lære, for han lærte dem som en som hadde myndighet, og ikke som de skriftlærde. Det var da i synagogen deres en mann med en uren ånd, og han skrek høyt og sa, «Hva har vi med deg å gjøre, Jesus fra Nazaret? Du har kommet for å ødelegge oss. Jeg vet hvem du er, du Guds hellige.» Men Jesus truet dem og sa, «Ti stille og far ut av ham.» Og den urene ånden rev og slet i ham, skrek med høy røst og for ut av ham. Da ble alle forferdet, og de spurte hverandre, «Hva er dette? En ny lærer?» Med myndighet befaler han til og med de onde åndene, og de adlyder ham. Og ryktet om ham kom straks ut over alt der omkring i Galilea. Straks de var kommet ut fra synagogen, gikk de inn i huset til Simon og Andreas, sammen med Jakob og Johannes. Simons svigermor lå til sengs med feber, og straks talte de til ham om henne. Han gikk bort til henne, grep hånden hennes, og reiste henne opp, og feberen forlot henne, og hun tjente henne. Men da det var blitt kveld, og sola var gått ned, brakte de til ham alle som var syke, og de som var besatt av onde ånder, og hele byen var samlet utenfor døra. Han helbredet mange som led av forskjellige slags sykdommer, og drev ut mange onde ånder, men han tillot ikke åndene å tale, for de kjente ham. Jeg stopper der, jeg kunne bare fortsatt å lese, vet du. De sa, hvor har han sin myndighet fra? Hvordan kunne Jesus ha en sånn myndighet, autoritet, at demoner manifesterte seg og forsvant, sykdommer bøyde kne, folk kom løpende og ryktet gikk, så hele byen kom og stelte seg på utsida av døra. Og de var sånn, med hvilken myndighet? Hvor har han lært dette? Og de skriftlærde, de var sånn, ja, men vi har gått i lære for dette her. Hvordan i all verdens navn kan han bare komme og gjøre disse tingene? Vi kunne nesten lest hvor som helst i evangeliet, så ser du at Jesus, han beveger seg med en sånn autoritet og en sånn myndighet på en sånn selvfølgelig måte, uten å trykke noen ned, uten å slå til folk, uten å være frekk, uhøflig, ufin. Men bare operere i en myndighet som er bare så enkel. Vi leser om Jesus, ikke sant? At han, vi leser om da han ble født, og de tingene der. Og så leser vi litt om at de første månedene, de første leveårene hans, men så håper vi da helt til han 12 år, da får vi et lite glimt av livet hans. Før vi igjen får et glimt, før han plutselig får vi se hele Jesus og alt det som skjer når han er cirka 30. I alle disse årene, fram til da, så har Jesus levd som et menneske, som sønn, som bror, han var på søsken, som kamerat, i gutteflokken og jenteflokken og de som har flytt rundt og leiket og løpt og herjet. Han har gjort det som vanlige barn og ungdom gjorde på den tiden. Han har hjulpet mora si, han har vært som lærling som snekker utifra hos faren sin, for det var vanlig at sønnene jobbet sammen med fedrene sine. Han har jo gjort alle disse tingene, og han har antageligvis fulgt jødisk lov, så han har antageligvis sittet og fått undervisning fra han var 5. For det var vanlig, og når han var 12,
Så da, når han da kom, den historien rundt der, det det står jo ikke det direkte, men etter jødiske skikk, så ser det ut til at det da han hadde sin bar mitzva, altså sin konfirmasjon. Og når han der sånn, så får vi et glimt av Jesus, en 12-åring, som plutselig forsvinner. Hele reisefølget, de durer og går og tenker, ja, da Jesus sikkert med. Han med, vet du. Han sikkert bare sammen med alle de andre. Det bare noe. Han jo besøkende med andre akkurat nå, men han liksom en del av gjengen. Han med. Og det tar lang tid. Flere dagsreiser før du skjønner, oi, Jesus jo ikke med. Ja, verdens han Jesus. Jeg tenker, hvor mange ganger vi går fremover uten å være forsikre oss om at hans ansikt med oss? Husk på å ha med Jesus i reisefølget, da. I hvert fall, så vi har jo da til slutt tenkt, ja, men vi må jo finne ut hvor han? Hvor nærværet? Hvor er Jesus? Så de drar jo tilbake, og så finner de han i tempelet. De finner han hvor han prater med de skriftlærde, og de sjokkert over hvilken kunnskap han har. Hvor mye han vet. Og foreldrene, de jo også, Maria og Josef da, de kalles jo foreldrene her. De sånn, ja, men hvordan kunne du... Og Jesus med største selvfølgelighet ser på dem og, ja, men jeg måtte jo være i min fars hus. Det noe rart? Er det noe merkelig at jeg sammen med Gud? Du burde jo vite det med en gang, at hvis du ikke vet vi her, så er jeg sammen med Gud. Det jo her jeg hører hjemme. I Guds nærvære. I alt det her. Så han hadde allerede da en bevissthet om hvem han var. Og sitt gudsforhold. At Gud far. At Gud levende. Og at han visste at han var sønn av den levende Gud. Allerede da. Vi vet ikke om mammaen hans fortalte egentlig opphavet hans sånn i detalj. Vi vet ikke egentlig om det ble sagt, ja, men du skjønner det, gutten min, at det bare kom en engel inn på rommet mitt, skjønner du? Og på plutselig så var jeg gravid. Ups! Det jo en helt annen historie. Vi vet jo ikke det, for Bibelen sier ikke noe om det, vi trenger ikke å filme noe utifra det, men Jesus hadde en bevissthet om hvem han var når han var 12, det ser vi litt rundt da. Og så kommer han da til dette her punktet, hvor vi plutselig møter ham, hvor han kommer gående, og Johannes ser ham. Og så kommer han med en sånn myndighet i det han møter søskenbarnet sitt, Johannes. Og gir bare klar beskjed, la dette skje. Og det liksom ikke noe sånn at Johannes, for Johannes hadde jo, han var jo profet, han var skolen, han kunne jo sagt, nei, du jo bare en fyr, liksom, du kan ikke drive av å døpe deg, det her jeg som bestemmer, ikke du. Men Jesus har med seg en tilstedeværelse, og en myndighet, og en sånn at det, selv om Gud hadde allerede fortalt til Johannes at han du ser, Ånden kommer over deg, over, det han som døper med den hele ånden inn. At han du ser, det han det ikke sant? Se der Guds lam som bærer verdens synd. Så han kjente han igjen etter ånden, men likevel Jesus kom med den største selvfølgelighet. Det ikke sånn, unnskyld meg, men at jeg bare en arme synder, jeg har ikke... Altså, han var jo ikke synd, han hadde ikke synd. Han visste hvem han var. Han hadde identiteten sin så i orden. Men likevel, selv om han hadde alt det i orden, så likevel så måtte han gå dåpens vei. Selv om han hadde Guds forhold i orden, selv om han var født av Gud, han var født på overnaturlig vis, han hadde et kall på livet sitt, han hadde en oppgave, et oppdrag, så likevel så måtte han til Jordan. Vi må alle til vårt Jordan. Vi må alle innom og gå den veien. Så han blir døpt, full neddykkelse. Og i det han kommer opp, ikke sant? Dette har jeg sagt mange ganger. Så står det da, åpnet himmelen seg. Og det kommer en røst fra himmelen. Dette er min sønn. Dette er min sønn. Min elskede. Ikke bare dette er min sønn, men det er min elskede. Det står i ham her veldig behag. Mm-hmm.
Men det var ikke for Jesus sin skyld. Det var for at de andre skulle høre og skulle få åpenbart den biten med. Jesus trengte ikke at Gud sa det. At, ja, du sønnen min, skjønner. Han trengte ikke det. Jesus hadde identiteten sin på plass. Det det jeg ute til her. Og når vi da ser, for det som foregår når vi leser før det her, så ser vi at han ble av ånden ført ut i ørkenen for å fristes. Det var ånden. Det var liksom ikke at det var djevelen som førte ham ut i ørkenen der. For å fristes i 40 dager og 40 netter. Uten mat, uten vann i en ørken. Ganske voldsomt. Han ble fristet på å gjøre tegn og under. Gjør noen tegn så vi kan se at du er Messias. Hæ? Gjør noen tegn så vi ser om du er skikkelig predikant. Gjør noen tegn så vi ser om du er evangelist. Gjør noen tegn så vi ser om du går med Gud. Hvor mange tegn gjør du av? Du ser det. Det er sånn i dag også. Djevelen kommer og frister ham og vil at han skal gjøre tegn. Han kan jo gjøre det. Han er jo tross alt den han er. Han kan gjøre det. Men han lar seg ikke friste av ytre faktorer for å si jeg gjør kun det faderen sier at jeg skal gjøre. Han lar seg ikke friste til å gjøre tegnet under bare fordi at folk maser på ham. Fordi djevelen kommer og sier at gjør disse steinene til brød. Da. Djevelen visste at han kunne. Jesus visste at han kunne. Men vi har kun en Herre. Og det er himmelen og jorden skaper. Så tegnet under er ikke noe godkjenningsstempel opp en Gud. Tegn er bare som skilt, det som viser veien til noe. Og det står noen prøver påstå at Jesus gjorde tegn for å bevise hvem han var. Men det er ikke det i det hele tatt, for det at Jesus han gjorde tegn og under som et forskudd på å vise oss hvordan Guds rike fungerer. På det vi kunne gjøre i hans navn. Så Jesus, han forflytter seg gjennom disse fasene av livet. Og hele veien så var det så mange mennesker som sa, hvem er du? Hvem er det du tror du er? Jantelov, det virker ikke sant? Hvordan kan du komme her og påstå? Hvordan kan du gjøre sånn? Hvordan kan du gjøre sånn? Men du skjønner, det var ingenting som kunne rokke ned hos Jesus, fordi han visste hvem han var. Han visste så med myndighet drev han ut. Med myndighet kastet han ut sykdommer og demoner og vekket opp folk. Med myndighet. Med hvilken myndighet gjør du det her, sa de. Jesus er vårt forbilde. Vi kan aldri være Jesus. Vi må ikke prøve å innbilde at vi rekker opp til hasene hans en gang. Men Jesus ga oss et forbilde, rett og slett. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Det betyr at å vandre igjen den type autoritet og myndighet er tilgjengelig for deg også. Noen misbruker en sånn myndighet. Og det er farlig. Hvis du har ord i din makt, så skal du være ekstra forsiktig. Fordi at du kan villede folk som du holder, og det er viktig at du holder deg til boka. Mm. Og ikke bare til de skriftstedene du har finnet. Men til skriften. Hvordan var Jesus? Hvordan er Jesus? Og hvordan vil han alltid være? Jesus behandler mennesker med den dypeste respekt, med den dypeste kjærlighet, med den dypeste omsorg. Jesus sto aldri og skreik noen opp i ansiktet. Jesus sto aldri og dyttet på folk. Jesus trenger ikke å stå og skreik opp i ansiktet på folk for å hive ut demoner, eller det eneste som skal skrike her er demonen og ikke vi. Demonene for ut med høye skrik. Mens vi kan gjøre sånn som Jesus gir noe til. Den samme myndighet og samme mandatet som ble gitt over Jesus,
Når djevelen kom for å friste Jesus i ørkenen, så utelot han en veldig spesiell ting. Han sa, hvis du Guds sønn, så gjør du for datt. Men var ikke det Gud sa? Dette min sønn, den elsker deg. Jeg vet at jeg et Guds barn. Men vet jeg at jeg hans elskere? Vet du at du hans elskere? Forsøk på det, skjønner du. Jeg møter så mange mennesker som står innenfor Gud og hulker og gråter med tiggerskåla. Gud, mamma, mamma, du kunne vel finne meg, vær så still! Han sier, jeg står på dine føtter. Vær sønn, vær datter. Se meg inn i øya. Snakk med meg. Motta. Lær. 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 Jesus vandret med en sånn myndighet og autoritet. Men den kom ikke til fullt uttrykk før han var døpt i vann. Det var én ting. Men før den hellige ånd kom over ham. Nærværet kom ned i form av en due, som en due. Det var ikke en due. Bare få det inn i hodet. Det ikke due egentlig, det et bilde. Som en due. Johannes sa at jeg så ham. Jeg så hellige ånd. Han kunne se at hellige ånd kom som en due. Og hvilte over Jesus. Og når hellige ånd kom og hvilte over ham nærværet av hele himmelriket, da gikk han ut og gjorde tegn, under og mirakler i bøtter og spann, i tusener på tusener på tusener på tusener. Det bare 27 av dem som jeg skriver opp her, til vår lære. Nærværet hele forskjellen. Nærværet hele forskjellen. Har du latt Gud gi deg myndigheten fra den hellige ånd? Det en salvelse, det en kappe, det en kongelighet. Jesus kongenes konge. Hvem kongene? Jeg vil så stille kvar bare. Yes. Han har gitt oss så mye makt og myndighet og autoritet, men den onde forsøker å si hvem du tror du da? Må ikke komme her og komme her. Den onde prøver å si at du har ikke noen makt og autoritet, du må tilkalle en eller annen. Men jeg kjenner noen ganger, når jeg kjenner at folk blir plaget, så kjenner jeg da, men jeg har ikke Jesus, da gir det ut da. Få det ut, for at vi har gitt denne her myndigheten. Vi må begynne å bruke den, fordi vi hans elskede. Og når du kommer imot oss, det står det altså, du fjell som reiser deg mot Zerubabel, blir til slett til land. Det står du skal tale til dette fjellet. Løft deg og kast deg i hånd. Det finnes en myndighet og myndighet når du har Guds nærvær over deg, som gjør at du kan operere på samme måte som Jesus. Her kommer han, han kaster ut demoner, han truer feberen så den forsvinner, han bare tar tak i alt mulig forskjellig, han tar tak i absolutt alt det som kommer på ham, fordi Guds ånd var med ham. Fordi Gud var med ham. Gud med deg? Immanuel, det betyr Gud med oss. Gud med deg. Gud med deg. Derfor så kjenner jeg på hvordan det hellige ånd sier, ja, men så gjør det Bibelen sier. Vær lydig. Bibelen sier at du har makt og myndighet til å ta tak i ting
og legge det under dine føtter. Hvert sted du setter foten på, gir jeg til alle de andre. Voldsomt stille, da. Sett foten på det, det skal jeg si. Altså, det står liksom, du er hodet, ikke hale. Du er over, ikke under. Legg deg ikke under noe åk. Beveg deg I den myndigheten som Jesus har kjøpt til deg. Han har overtatt, han har tatt med seg absolutt alt skrotet ditt. Alle bekymringene dine, alt du roter og rører, alt sammen. Det har Jesus bare tatt på kroppen sin og bært. Altså, det var ikke bare et trekors. Han bar alt dette som du driver og drasser på. Husk på å slå på telefonen igjen når du går. Jesus bar alt det du bærer på opp til Golgata. Det var tungt, og det var tøft, men han bar alt på, altså ikke bare, altså han bar korset med korset. Det jo deg! Det jo ditt liv! Det dine, alt det der rot og skrot I din, det det han var drøsset på oppover der, det var tungt det! Han bar det så ikke du skulle bære av det. Han bar det opp dit, en gang for alle. Der oppe, for at alle skulle se det, ikke et skjult sted, ikke en hule der I Gabugaland et eller annet sted, oppe på en høyde, oppe på Golgata-høyden, der sattes korset, der ble du plassert sammen med Jesus på korset, alt skrotet ditt, alle sykdommene dine, alle om du har skam eller depresjon eller alt, alt dette greiene her, det spikret Jesus fast. Sammen med det brevet som skrevet imot, og med bud, anklagene. Alt dette loven, skal ikke, må ikke, bør ikke, ta ikke, spis ikke. Alt dette ikke. Den der gedigende pekefingeren, den ble spikret til korset med Jesus. Vi korsfestet med Kristus. Vi må forstå hvem vi er. Vi må forstå det på en sånn måte at ikke vi går der og vi skal ikke gå liksom og tenke nei, jeg konge, jeg eier hele verden. Det ikke sånn, det ikke, du skjønner det. Men når du vet at du vet at du vet at du vet at du den høyt elskede. Du har Guds favør over livet ditt. Hele tiden har du Guds favør, Guds favør, Guds favør, konstant. Ja, men du vet ikke hva jeg gjorde for noe I går, for da, da gjorde jeg det, da hadde jeg synd, og da holdt jeg på med, jeg baksnakket folk, og jeg vet ikke hva jeg holdt på med. Jesus har tatt det, va? Alt tok han med seg opp på korset, og drepte det der. Han drepte fiendskapet mellom deg og Gud. Han forsonet deg med Gud. Saken I orden. Og fordi han hellig og ren, og fordi han den han så han faktisk valgt, har du tenkt over det? Han valgt å flytte inn I dette skrotet her. Han valgt å flytte inn den rene, hellige, levende, sanne Jesus, Gud, Hellige Ånd, himmelrike, har valgt å flytte inn I dette greiene her. Dette. Bibelen sier at vi bare støt. Og vi surrer og roter, og vi detter på nesa, vi griser oss til, vi på den ene og den andre. Vi holder på med alt mulig rart. Og likevel så sier Jesus, jeg skal aldri slippe deg. Jeg skal aldri forlate deg. Jeg skal etterjage deg. Jeg har flyttet inn, jeg flytter ikke ut igjen. Jeg har snakket om det før, jeg var som en skitten handske, jeg var brukt, jeg var ødelagt, jeg var riktig. Jeg var bare skrot, kastet vekk av mennesker, ikke verdig til noe som helst. Så kom Jesus. Hva han skulle med den der skittende, fæle, brukte handskene, vet jeg ikke.
Men han kom med hele handa si. Så fylte han hele det som var mitt skrot. Han valgte å bli skitten. For at jeg skulle bli rein. Den dagen han møtte meg, så ga han meg en hilsen. Han sa, Solfrid, du hvit som den hviteste sne. Og jeg trodde på det. Når du har levd et liv som en skitten hanske, så føler du at du aldri noensinne blir rein igjen. Men når Jesus kommer, så er det hvit som den hviteste snø. Er det noe rart jeg er glad i Jesus? Og da er det sånn når jeg møter sykdom, når jeg møter smerte, jeg møter avhengighet, jeg møter angst, jeg møter rus, jeg møter okkulte ting, så kjenner jeg at det er inni meg, så er det akkurat som denne handa inni hansken, bare begynner å bevege seg, og begynner å si, jeg må gjøre noe, jeg må løse mennesker, jeg må, det er sånn, denne kroppen min bare, det er noe inni meg som skriker, etter at jeg må få forløst Guds rike, jeg må få gjort noe, jeg må få, ikke bare gjøre, men jeg må få lov å forløse det jeg har på innsida, Guds nærvære, jeg må få forløse han som har løst meg, han som kom og satte meg fri, som reparerte alle rifta mine, som gjorde at jeg ble ny på innsida og utsida. Jeg vet veien, jeg vet det er en vei ut. Flere av dere vet, jeg har vært på institusjon, jeg har vært innesperret, jeg har vært ødelagt, jeg har vært helt kaputt. Jeg vet hva Jesus kan, og ikke bare kan, men han vil. Jeg vet at jeg hadde ikke stått her i levende livet i det hele tatt i dag, hvis ikke det var for han. Og med den samme kraft og myndighet, så går jeg. Sykdommen midt i ansiktet. For i Jesu Kristi navn skal hvert kne bøye seg. Hvert kne skal bøye seg, hvert navn som nevnes skal bøye seg for Jesus. For han er den levende og sanne og reine Gud. Og han er den samme i går, den samme i dag, den samme for evig tid. Han har ikke forandret seg. Og han med den autoriteten, han bor i deg. Og han vil ut. Han vil ut. Han vil utføre med myndighet. Kaste ut. Rive løs lenker og bånd. Sette mennesker i frihet. Han vil ut. Slutt å stenge den inne liksom på bønnerommet. Han er min, han. Han vil ut. Han vil ut i menigheten, han vil ut i lokalen, han vil ut. Og så får vi lov å være med og dele litt grann av friheten og gleden. Men egentlig er vi bare en liten hanske. Som ikke kan røre seg en millimeter hvis ikke han fyller oss. Jesus sa, i mitt navn skal dere. I mitt navn skal dere gå. Som om det er jeg som kommer. Det er det det betyr. I det øyeblikket du setter foten i et rom, så har du Jesus med deg. Slipp han løs. Slipp han løs. Ta autoritet over omstendighetene dine. Jesus tok dem på korset. Han skal ikke komme og gjøre det nå. Han har gjort det. Han har sagt, det er fullbrakt. It is finished. Det er over. Det er ikke noe mer. Han har gjort sitt. Nå får du gjøre ditt. Hvordan gjør vi det? Fortroen. Hos Jesus, bare hos Jesus. Må Jesus få lov å bare få enda mer
så önska att folk ville bli lite gärna, folk ville bli lite sultna, folk ville bli lite barnsliga, ville bli lite bara slippa ta, alltså inte ta sig själv så högtidligt. Är det bättre att vara bevisst eller bevisstlös? Jag var döpt i ånd, talt i tunger, kastade ut sykdomar, präkte. Jag var lika väl så kände jag att jag måste ha mer. Så mötte Gud mig här en dag. På detta sted här. På detta sted som folk är ballongen. Är det ena? Jesus vet vad ballongen är. Han mötte mig. Så sitter moran min i salen etterpå, hjemme, og hører meg preke, så sier jeg, du taler med en helt annen autoritet og myndighet. Hva var det? Det var en helig ånd. Jeg skulle så ønske at Guds menighet kunne reise seg og ta tak i identiteten sin igjen. At hver eneste en kunne slutte å sitte som tiggere langs veien og rope Jesus, du Davids sønn, forbarm deg over oss. Jeg skulle ønske at Guds menighet kunne være seg enda mer bevisst. At vi er hans elskede. Kalt, utvalgt, satt til sies. Helliget, Herren. For å bli fylt av ham som fyller alt i alle. Vi kan slutte å ta oss selv så høytidlig. Det er bare Jesus det handler om alle sammen. Det er derfor jeg er det. Det er derfor jeg reiser. Det er derfor jeg er så heldig jeg er en mann som tillater meg å leve på den måten. Men jeg vil ikke ville ham. Vi skal ha et ettermøte. Vi pleier å ha det som i del 2, men hvis ikke du kjenner på det, så kjenner vi trenger litt ro og trenger å tenke over saken, så ikke kjenner noe press på noen ting, men vi skal ha et ettermøte. Men Helligånd er her, og han er veldig, veldig, veldig... han lengter. Han lengter etter å få lov til å innta mer plass i deg. Det eneste som står i veien for det, det er stolthet og frykt. Det er det eneste som står mellom deg og det du ønsker. Stolthet og frykt. Og Jesus han sier at frykt finnes ikke kjærlighet. Fullkomne kjærligheten driver frykten ut. Så frykt er ikke noe du får av Jesus. Guds frykt og frykt for Gud er ikke det samme. Og stolthet, det står Gud, står den stolte imot. Men den ydmyke får ikke bare nåde, men stol. Jeg tenker det er på tide at du inntar din plass. Og om du aldri skal preke noen plass, i hvert fall i hverdagen din, om du skal på jobben din, eller om det er familien din, at du inntar din plass. Og at du i ditt bønneliv, i det minste, begynner å utøve den myndigheten og mandaten, hvor du på avstand kan bare sette mennesker i frihet. Jeg har folk som ringer til meg og sier, du, jeg har så vondt i tannene, kan du være så snill og be for meg og sånt? Og du, jeg kjære venner, klarer jeg vel ikke. Ja, men Gud kan. Så ber jeg, og så får jeg telefon tilbake med at du er der borte. Gud er ikke avhengig av at du er der. Han er avhengig av at du ber. Han er avhengig av at du er utover den myndigheten som han har gitt. Og selvfølgelig er det et kontaktpunkt for, liksom, med, som for troende.
men allikevel ser han, det jo han. Det jo han. Men husk det, når han ikler deg den kongelige kappen. Misbruk det aldri. Misbruk det aldri. For det fort gjort at du tror at du noe. Og det profetiske ord kan faktisk i feil hender, så kan det gjøre stor skade. Så be om visdom. Ikke bare da la være fordi du redd, men be om visdom. Og vær sånn som Jesus. Så langt som du klarer. Behandle mennesker med respekt, med kjærlighet, med omsorg, som din dyrebareste av det dyrebareste av det dyrebareste som Jesus skal livet sitt for. Hver eneste. Og ikke bare her inne, men der ute. Helian er fortsatt her. Håper du merker det. Kjenner dere det ikke? Ja. Jeg er jo her. Kjære Jesus da. Det finnes en del gaver, en del nådegaver, altså ikke fortjenestemedaljer, men nådegaver. Og det finnes ni som er skrevet opp i Korinterbrevet, men det finnes så mange mer, det er bare ni av dem. Og det finnes gaver som vi ikke kanskje forstår, som vi kanskje ikke helt... Og jeg opplevde det for litt av stund siden, at det fantes en gave. Jeg skal ikke gjøre noe sånn falsk ydmykhet opplegg. Men i hvert fall så, det jeg opplevde var det at Gud ga meg en gave til å se. Se Helian. Og det er ikke alltid jeg ser, men når jeg ser etter, og det er noe med det der når du ser etter, og til tider når jeg spør Helion, hvor er du? Så hvis du synes jeg er veldig rar, så bare skru av ørene dine, det går ut. Jeg blir ikke fornærmet for det, altså. Det er ikke sånn at jeg er så veldig sånn hellig alltid der, men jeg må si hva jeg ser. Jeg må si hva jeg ser. Og sånn som, akkurat nå, jeg skal ikke skremme deg på noe som helst vis, for det er, altså, den hellige ånd trenger seg ikke på, men akkurat nå, så den hellige ånd, han svever over akkurat der, bak der. Det er Arne og Randi og Anniken, Kåre og Toril. Over akkurat det området der, sånn, så ser jeg at han beveger seg. Søkende. Ikke noe påtrengende, jeg vet jo om Helion er overalt, men altså jeg kan fornemme hvor han rører på seg, og jeg vil bare si det at hvis du, når du er der, hvis du kjenner at han rører deg, så bare si vær så god. Heller om ønsker å utruste med den gangen som kalles kunnskapsord. Han er her. Selv om jeg sier sånn, så betyr det ikke at han ikke er her, altså. Det er bare å ta tak i, for han er til stede, sant? Men han bare forsterker sitt nærvær, og noen ganger så bare flytter han på seg. Det er som en... Ja. Og det er sånn, jeg vil så gjerne fylle deg, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare.
klart ordentlig. Han vil bare så veldig gjerne overta. Vi ser han er fortsatt der, men begynner han å bevege seg bare mer utover, fordi at han kjenner på sulten, og han hører hjertet som bare sukker, ja, men han kjenner, han gir respons på at du er sulten. Det er ikke noe mer han vil enn at du skal bli mer kjent med Jesus. For det her er Jesus. Selv om ikke du på en måte kjenner han, men sånn, så er ikke, det betyr ikke at det ikke er noe, at det betyr ikke at det er noe gærent med deg, det er bare du er ikke vant til å kjenne han igjen. Det er bare en sånn, så det er ikke noe sånn at du, ikke tenk på det, men bare si Helion, jeg trenger å kjenne deg, for han er talsmann, det er han som prater, det er han som forteller deg, det er han som lærer deg og viser deg i Bibelen, det er han som har skrivet i Bibelen. Det er han som har kraft og tar helbrede. Det er han som sørger for at folk blir født på ny. Det er han som gjør noe nytt. Det er han som føder lovsanger. Jeg kjenner at det finnes en salvelse til helbredelse her, så jeg tenker, hvis du er syk, så grip tak i Jesus i det minste navn, ikke du tar tak i noe annet. Men kom gjerne fram til forbønn, og så får du bare slippe den hellige ånd løs. Og hvis du ønsker å bli fylt til ånden, så skal vi stå sammen med deg og be. Vi må bare se hva den hellige ånd gjør, tenker jeg. Jeg har ikke lyst til å legge noen liste i forhold til hva han gjør. Jeg bare vet at han beveger seg rundt i rommet. Han beveger seg på en så myk og varm og kjærlig måte. Og bare, vil du slippe meg inn? Vil du slippe meg til? Han ønsker å gi deg en myndighet. En myndighet, en autoritet som er større enn den du har hatt frem til nå. Hvis du vil, så kan du komme frem. Hvis du ikke vil, så... Men det hender det ikke noe sånn... Det hender det at han trenger at du tar et skritt, og du legger fra deg all stolthet og frykt, sånn at du tar et skritt.